En lang, alvorlig og vanskelig sak er kommet til sin avslutning. Det er en sak som helt utvilsomt har utfordret tilliten til norsk politikk. Jeg tror oppriktig også at den vil føre til større årvåkenhet om habilitet og forbedringer av rutiner og systemer. Denne saken er drevet frem av veldig godt journalistisk arbeid, og den er drevet frem med arbeidet til denne komiteen. Det er brev og dokumenter i side opp og side ned som har gitt offentligheten mye informasjon, som vi også har brukt lang tid på å endevende. Det har vært nødvendig, det har vært utfordrende, og så slutter vi til saksordførers ord om det konstruktive arbeidet i komiteen, og jeg vil benytte anledningen til nok en gang å gi Grunde Almeland honnør for måten han har strukturert og ledet samskrivingen i komiteen. En ting er at dette har vært krevende for oss som komité. Jeg tror også vi skal si på en dag som dette at det trykket nok blekner i forhold til de som har stått i søkelyset. De har hatt et behov for en rettferdig og ryddig behandling fra komiteen. Jeg håper at de har fått det, selv om det noen ganger unektelig må ha vært vanskelig å få frem nyanser når det har stormet som mest. Og så må jeg også si, president, at lekkasjene som kom fra komiteen helt på slutten om konklusjoner, uten at de involverte kunne se hverken, eller se begrunnelsene eller høre begrunnelsene, det var ikke rettferdig mot de som står i det, og ikke heldig for komiteen som ellers har hatt et godt og konstruktivt arbeid. Innstillingen den er lang og omfattende. Mitt inntrykk er at alle partier har fått frem de synspunktene de selv har om de ulike sakene. Og så synes jeg det står respekt av at partiet har klart å rette kritikk også mot egne partifeller. Det var ingen selvfølge, men der håper jeg at komiteen har satt en standard også for fremtidige kontrollkomiteer. Selv om vi er enige veldig mye i komiteen, så har Høyre stilt seg på utsiden av en del merknader. Enten det er merknader mot røde eller blå politikere. Det er helt naturlig at det er en del uenighet, både om konklusjoner og metodikk, når det skal skrives nesten 200 sider med kritikk. De som leser innstillingen vil finne begrunnelsen på de ulike punktene, men jeg kan allerede si her og nå og slå fast veldig tydelig at dette handler ikke om at man tar lett på enkelte saker versus andre saker. Jeg synes tvert imot, president, at vi gjennomgående er blant de mer kritiske partiene samlet sett. Vi kritiserer tydelig vår egen regjering, vår egen statsminister, vår egen partileder. Kort oppsummert, der vi stiller oss utenfor, det er på de punktene hvor det i alle fall etter høyresyn blir litt for skjevt og unyansert. Andre steder så legges det opp til en litt for stor grad av etterpåklokskap. Og på noen punkter så stilles det også urealistiske forventninger til hva en politiker kan og bør gjøre for å sjekke egen habilitet. Så er det også ikke til å legge skjul på at det er en viss ubalanse i innstillingen på hvor mye de ulike partiene skriver om de enkelte sakene, og hvilken metodikk og grundighet som brukes for de enkelte politikerne. Sånn må det kanskje bli, men vi har forsøkt å porsjonere dette mer likt ut. Et ekstremt viktig poeng for Høyre har vært at kontrollkomiteen i Stortinget er en parlamentarisk komité. Det er et parlamentarisk kontrollorgan, det er ikke en domstol. Vi er ikke rettsanvendere. Så vi har ikke vært med å skrive denne innstillingen som om det var en domsavsigelse. Det er ikke komiteens oppgave, og jeg tror for å være ærlig, president, at vi heller ikke er rigget for det og har forutsetningene for å gjøre det. Vi har vært opptatt av den politiske dimensjonen og det politiske ansvaret. Et eksempel på merknader vi ikke har gått inn i er punktene hvor det kun er Erna Solbergs aktsomhetsplikt og undersøkelsesplikt som blir i alle fall forsøkt vurdert i detalj i side opp og side ned av komiteen, men uten den tilstrekkelige juridiske treffsikkerheten som trengs. Eller punktene hvor flertallet også konkluderer om Brennas og Huitfeldts brudd på de samme pliktene,
men da riktignok uten noen som helst form for inngående drøftelse. Det er her Høyre mener at komiteens flertall blir litt for domstolaktig, og de legger i realiteten opp til noen rettslige normer som, i alle fall så vidt vi kan si det, ingen statsråder har levd opp til hittil, og antakelig ikke kommer til å kunne gjøre for fremtiden heller. Jeg kommer litt tilbake til dette i et senere innlegg. Jeg vil nå kort gå gjennom enkeltsakene. De har vært svært alvorlige og har svekket tilliten til politiske avgjørelser, og vi går som kjent inn for sterk kritikk mot både Brenna, Huitfeldt og Solberg, med noe ulik begrunnelse. Brennas sak er sterk kritikkverdig fordi hun ikke ga departementet infoen de trengte for å kunne vurdere habiliteten hennes. At hun ikke vurderte egen habilitet til tross for direkte oppfordring fra vennen som hun utnevnte. Fordi at sakene tross alt førte til ugyldighet og omgjøring av de nevnte styreutnevnelsene. Og fordi at habilitetsbruddene var unngåelige. Informasjonen lå i departementet og tilfløt henne, det har vi nå fått lært i all tydelighet. Så har hun hatt eget utsagn ikke vært bevisst på at hun har gitt økonomisk støtte til organisasjoner som ble styrt av venner, men det er i så fall en mangel på bevissthet som er sterk kritikkverdig. Huitfeldts sak er sterk kritikkverdig fordi hun ikke gjorde noen undersøkelser av ektefelles aksjer, selv om hun visste at han eide dem. Det var et slags don't ask, don't tell system som helt garantert hadde de beste intensjoner og forsøkte å være ryddig, men det brøt også en regel som sto svart på hvitt i regjeringens håndbok. Det gjør det også vanskelig for oss som kontrollanter å ettergå omfanget mulig inhabiliteten, og det gjør saken veldig alvorlig. Solbergs sak er sterk kritikkverdig fordi at det er veldig alvorlig når en statsministerhabilitet trekkes i tvil i et omfang som er praktisk umulig for oss som kontrollanter å sjekke i etterkant. Systemet som hun og ektefell laget for å kontrollere dette var ikke holdbart. Det ser vi i all tydelighet i etterkant. Hun var uvitende, hun ble forledet, men dette skulle ikke ha skjedd. Og det har rammet tilliten til måten regjeringsbeslutninger fattes. Så i arbeidet har Høyre også vært opptatt av å fremheve nyanser, og det har vi funnet i alle sakene. Jeg har lyst til å nevne et eksempel. Selv om Ola Borten Moe brøt prosedyrene, eller ikke fulgte prosedyrene ved kjøp av aksjer som statsråd, og det var en ukjønnsom avgjørelse, som han også selv har sagt, så mener vi at det er langt fra sikkert at han egentlig har vært inhabil på grunn av disse aksjene. Å påpeke det er bare helt rettferdig og nødvendig etter vår oppfatning. Det var de individuelle sakene, så kort over til selve systemkritikken. Høyre gir kritikk både til Solberg-regjeringen og Støre-regjeringen. Solberg-regjeringen fordi det var en stor ulikhet mellom hvordan de ulike departementene håndterte inhabilitet, eller habilitetsbrudd. Det ble helt klart ført en del gode rutiner og innført rutiner, spesielt i regjeringskollegaer etter hvert, men den skjevheten på departementsnivå, den bestod og har nok også ført til en del av de sakene vi har sett. Vi kritiserer også Støre-regjeringen, litt av samme grunnene, men også fordi vi avdekket at noen av disse gode rutinene som jo ble innført, ikke ble videreført. De kunne kanskje hindret det. Høytlesning av navn er nevnt. Kanskje det kunne hindret sakene til Brenna, sakene til Trettebergstuen. Støre praktiserte heller ikke frys eller salg av aksjer. Det er innført. Det er veldig, veldig bra. Alle avgåtte statsråder har også gitt kritikk av opplæringen de har fått i regjeringen av SMK. Det er også verdt å merke seg. Så vil jeg bare si helt til slutt, og det er et viktig poeng, det er at uansett hvor alvorlig og kritikkverdig disse sakene har vært, så synes jeg det er viktig å påpeke at ja, vi har avdekket eksempler på dårlig dømmekraft, dårlige rutiner, uforståelige misforståelser av reglene, men vi har heldigvis ikke funnet noen bevis for at vi har politikere som bevisst prøver å omgå reglene. Og det, president, er tross alt et sunnhetstegn i landet vårt. Representanten tar opp egne forslag. Det gjør